God morgen alle sammen. Mitt navn er Ulf Sverdrup. Jeg er direktør på NUPI. Tusen takk til alle som har kommet hit i morges. Takk også til alle panelistene som er her. Og takk til Terje Svabø som skal lede møtet. Det er åpenbart at innenrikspolitikk og nasjonale saker skal dominere en valgkamp. Sånn er det i nesten alle land, og sånn bør det også være i Norge, og sånn er det også i Norge. Men utenrikspolitikk spiller også en liten rolle. Jeg skal si fem gode grunner til at vi på NUPI har ønsket å invitere til dette møtet, og hvorfor utenrikspolitikk bør være en viktig del av valgkampen. Det første er at nesten alle innenrikspolitiske saker har en utenrikspolitisk dimensjon. Er du opptatt av klima og migrasjon? Er du opptatt av arbeid og velferd? Er du opptatt av vekst og konkurransekraft? Opptatt av forsvar og sikkerhet? Alt sammen har en utenrikspolitisk dimensjon. Det andre er at for de fleste av oss så har vi opplevd de siste par årene som en tid med ganske store geopolitiske omveltninger. Og vi må også stille oss det spørsmålet: hva betyr disse for Norge? Et av de, nordområdepolitikken, som har vært en stor satsing til både rødgrønne og de blå-blå, ser nå litt annerledes ut med Russland. Det transatlantiske samarbeidet, som har vært en viktig bjelke, kanskje ser litt annerledes ut med den nye amerikanske administrasjonen. I Europa er en brytningstid. Norges forhold til EU har logget ganske fast i 25 år. Men vi ser intensivering langs det fransk-tyske samarbeidet, mens et av de største landene skal ut, Brexit. Kanskje skjer det noe i neste stortingsperiode. Forholdet til Kina er normalisert. Det skal utvikles en ny politisk og økonomisk plattform for samarbeid med Kina. Og det foregår en stor debatt om fremtiden til det liberale internasjonale orden, herunder internasjonale organisasjoner, som i stor grad også er finansiert av Norge. Norge er en av de største bidragsytere til FN, og FNs viktige program som UNDP, etc. Til slutt så handler ikke dette bare om sikkerhet og forsvar. Det handler også om økonomi, handelspolitikk, investeringsavtaler, etc. Så det er noe av det som har skjedd i siste perioden, og kommer til å skje også inn i neste. Det tredje punktet er at Norge har veldig mye utenrikspolitikk for et andre land. Vi bruker ganske mye penger på det. Ved tippe min gjetning i neste stortingsperiode, så kommer utenriksdepartementet samlet budsjett til å være rundt 150 milliarder kroner. Hvis Norge skal holde seg til NATO-målet, så kommer vi også til å bruke kanskje 200 milliarder, kanskje enda mer, i neste stortingsperiode i forsvarsdepartementet. Så da blir det en diskusjon, selvsagt, om volumet på disse pengene og innretningen av det. Herunder er en diskusjon om størrelsen på bistandsbudsjettet. Og det fjerde punktet er at vi ofte sier at det er konsensus om hovedlinjene i norsk utenrikspolitikk, og det kan være veldig bra, men på mange områder skal ikke pirke så dypt før vi ser at det er ganske store forskjeller. Både på målene man ønsker å oppnå, på hvilke middel man foretrekker, og hvilken rekkefølge man vil prioritere saker. Og det siste, og det er ikke uviktig, velgerne er ganske opptatt av det. Vi på NUPI har gjort en liten undersøkelse som viser at mange velgere er opptatt av utenrikspolitikk. Nesten like mange som er opptatt av primært av lokalpolitikk. For nesten 800 000 norske velgere så er utenrikspolitikk viktig for partivalget. Så det bør jo være noe som inspirerer dere. Så når det er viktig for velgere, så bør det også være viktig for politikere, mener vi. Så derfor har vi invitert til denne debatten, og vi har et utmerket ordstyre her, og mange utmerkede panelister. Så vær så god, da gir jeg ordet til Terje Svabø. Ja, tusen takk skal du ha, Ulf, og jeg er helt enig i at det er flott at så mange er kommet, og det har absolutt fordeler og ulemper med at vi er i et veldig bredt demokrati i Norge. Vi har da ni deltakere, og det hele streames, kjære dere, både sal og her oppe. Det streames, og dere i salen og alle som ser på når det gjelder streaminga kan være med og diskutere på hashtaggen «Velgerne mener», «Velgerne mener». Så det er bare å sette i gang nå, og gjerne fortsette når vi er ferdig klokka 9:50. Da er vi ferdig. Fordi at det er veldig mange her som skal på gruppemøter og mye annet. Det skjer så mye nå. Det er jo straks valg. Så det vi skal gjøre her, det at vi skal dele dette i tre bolker, eller i fire bolker, for vi skal avslutte med en kjapp duellrunde mellom
representantene for Høyre og Arbeiderpartiet om, liksom nå når vi har fått avklart alle spørsmålene, håper vi, om hva det betyr om det blir, for å være på fornavn, Erna eller Jonas som skal fortsette eller overta. Vi starter med en runde på cirka 20 minutter om nordområdene, så tar vi Norge og EU, stikker Brexit, og så Norge og FN, og så den lille avsluttende duellen. Og alle skal få ordet i hver bolk, jeg lover dere det. Ok, hvis vi da begynner med nordområdene, Anniken Huitfeldt, det var, og du er leder av utenriks- og forsvarskomiteen, som alle sammen vet, så var altså nordområdene en store satsing til den rødgrønne regjeringen. Og også Børge Brende og den nåværende regjeringen fulgte opp. Men så har det jo gått galt, altså. Hvor er det blitt av nordområdesatsingen? Ligger all skylden hos Putin og derfor sanksjonene, eller hvorfor har nordområdesatsingen til Norge feilet? Vær så god. Det er jo preget av forholdet til Russland som har endret etter Ukraina-krisen, utvilsomt. Og klart, det er mer og mer som er styrt fra Moskva når vi ser våre lokalpolitikere i nord. Men jeg mener at nordområdepolitikken fra regjeringen allikevel ikke har vært offensiv nok. Fra dialog til handling skulle være nærmest oppgjøret med Jonas Gahr Støre. Dialogen har i grunn forstummet. Og vi fikk jo en påminnelse om det da dialogen ikke var på plass, da krisen på Storskog oppstod. Så jeg mener at det er veldig viktig å stå 100% opp for sanksjonene. Og her har jeg støttet regjeringen og Brende langt mer offensivt enn Fremskrittspartiets utenrikspolitiske talsperson. Jeg til og med SV har vært enig i det. Så det mener vi skal være 100% opptatt av. Men det er for lite dialog. Det er for lite oppbacking av det politiske samarbeidet som er mellom lokalpolitikere i nord. Dette er et fredsprosjekt. Og her har regjeringen i stor grad lagt en nordområdesatsing som handler om sykehus og andre ting. Det har blitt utvannet. Så det du sier er at du står, Arbeiderpartiet står fullt bak regjeringens politikk, men regjeringen snakker for lite med Moskva? Regjeringen er alt for lite opptatt av dialog i nordområdene, kommer ikke med nye initiativer, og har ikke lansert nye offensive tiltak for å styrke det konkrete samarbeidet vi har i nord. Og jeg mener at det burde vært mer politisk kontakt mellom Norge og Russland de siste årene, selv om helt åpenbart forholdet er preget av Ukraina-krisen. Og så må vi styrke også forsvaret. Men jeg mener at denne fastheten, den må fortsette. Men denne fastheten handler også om dialog. Det var dette du dypt igjen i, Christian Dybring-Gjedde. Du er stortingsrepresentant for FrP og talsperson. Ja, det er jeg. Jeg mener at forhold til Russland er viktig, som Anniken sier. Men da må du også se på sanksjonene som vi selv har innført sammen med Europa. Jeg tror ikke det er hverken realistisk eller i Norges interesse at vi viderefører disse, og ikke har det noen virkning heller. Russland kommer ikke til å forlate Krim, og det synes jeg noen bør si nå, uansett hva vi gjør, kommer ikke til å forlate Krim. Og da mener jeg at norsk utenrikspolitikk skal preges av Norges interesse og realisme. Dette er ikke realisme, det er egentlig bare en markering av at den påstanden om at Russland har brutt folkeretten, og uansett om de har brutt folkeretten, så mener jeg det er at vi burde avvikle på over tid sanksjonene mot Russland. Så det å bryte folkeretten, det skal demokratiet i Norge akseptere? Det er mange som bryter folkeretten. Vi bryter menneskerettigheter, og vi samarbeider med land som bruker menneskerettighetene hver eneste dag, uten at vi får den tilsvarende. Og det å ha et godt forhold til Russland er helt avgjørende for Norge, og da må vi se hva er i våre interesser. Nå har vi heldigvis fått et godt forhold til Kina. De bryter menneskerettighetene, men forholdet er viktigere. Russland bryter menneskerettighetene, men vi har forhold til Kina. La oss stikke fingrene i jorda. Vi har ikke muligheter til å kjøre utenrikspolitikk alene. Det er ikke realistisk. Har FRP ingen ryggrad i en utenrikspolitiske tenkning? Vi har realistisk utenrikspolitikk, bortsett fra en del av de andre her, som sier at de skal, som bittelite land, helt avhengig av Russlands vennskap, og så sier vi at vi skal kjøre det helt alene. La oss være realistisk, la oss kjøpe en utenrikspolitikk som er realistisk, og det er at Russland forlater Krim, det er helt urealistisk, men Minsk-avtalen må opprettholdes eller innfris, og det er helt vesentlig, for det som skjer i Øst-Ukraina, det kan vi ikke akseptere. Hilde Frafjord-Jonsson, generalsekretær Kristelig Folkeparti, tidligere statsråd. Vær så god. Det som er helt klart er at alle vi som står her til nå har vært klar på at sanksjonspolitikken er viktig å ivareta og opprettholde og være lojal mot, fordi Norge som et lite land er avhengig av at internasjonal folkerett overholdes, og vi er de første som taper som et lite land hvis det ikke skjer. Når det så gjelder
vad som är relationen till Ryssland nå och framöver så är det ju en intressant bevegelse I det som sker I Europa. Vi har ju varit en del av den internationella sanktionspolitiken, men vi ser en bevegelse med på det politiska planet, för exempel att Merkel och Putin nå mötes, att det bilaterala aktivitetsnivået ökar, att det är mer dialog och detta är också något som Norge bör vara en del av. Så det som är viktigt är att stolpen på sanktionspolitiken, den står fast, men vi är för att ivareta folkrätten, men vi må också ha en öppenhet för en större politisk dialog. Detta sker nu. Og det jo ikke til å stikke under en stol at vi også har stor interesse av at naboskapsarbeidet i nordområdene ivaretas skikkelig, så det den tredje stolpen. Ja, så litt prinsipiell. Ordentlig prinsipiell. Ordentlig prinsipiell. Ok, Bård Vegar Solhjell, SV. Nå, altså, jeg merker meg at Fremskrittspartiet Norge, så egentlig deler av Fremskrittspartiet Norge, vel det riktig å si, nærmer seg den lette leflinger med autoritære krefter som vi ser at høyrepopulister andre steder I Europa gjør, og det betenkelig. Her må vi klare å ha en linje. Når et land grovt bryter folkeretten, annekterer deler av et annet, så må vi ha en prinsipiell og klar kritikk av det, enten det USA som invaderer Irak, eller det Russland som invaderer Krim. Og da det noen partier som sier at vi ser litt mellom fingrene når det gjelder USA, men ikke når det Russland. Andre sier vi ser litt mellom fingrene når det enten gjelder USA eller Russland. Det egentlig det Christian Tybing-Gjedde sier. Men vi må stå for den samme prinsipielle kritikken uansett. Det min og SVs linje. Så det likevel sånn. Jeg mener det stort rom for mer dialog, et nærere forhold til Russland ved siden av det. Det jo det som den historiske linja I Norges suksess overfor Russland. Jeg må si at jeg undrer meg over, altså en ting at jeg og Trine Skei Grande ikke slipper inn I Russland, jeg tror Børge Brende slipper inn. Jeg undrer meg over at regjeringen ikke har hatt mer politisk dialog, forsøkt å være litt nærmere enn andre europeiske land. Jeg undrer meg også over at de har valgt egentlig lite viktige aggressive tiltak som utplassering av styrker på Værnes, som har deltatt I innsatsstyrken I Litauen, Nei, I Baltikum, helt unødvendig provoserende. I stedet for å ligge litt nærmere, så har man nå tvert imot lagt seg på en linje som vel så tøff som andre land. Jeg kan ikke avslutte med det der høyrepopulisme-greiene. Jeg skal legge det bak oss. Det ikke noe høyrepopulisme å mene at vi skal ha et godt forhold til Russland. Vi kan ikke legge det bak oss. Regjeringspartner til Merkel I Tyskland har sagt akkurat det samme som jeg sier. Vi nødt til å se på sanksjoner. Jo, visst har de det. Jeg kan sitater til og med på det. Så de har sagt akkurat det samme. Det viktig at man nå får sanksjonene etter hvert opphevet, fordi at man har realisme I utenrikspolitikken. Vi kommer ikke til å forlate Krim. Og det åpenbart at vår interesse for Russland går langt utover det som Bård Vegar Solhjell hevder. Og likestille USAs oppførsel I Irak, det kan man sikkert gjøre. Hvis du skal fortsette med det, så har du ingen å samarbeide med lenger. Og det kan du godt gjøre og være så prinsipiell at du går konkurs. Svar veldig kort på det, Bård Vegar. Altså, vi kan ikke legge bak oss når vi ser at det har blitt ganske vanlig blant store partier, og Fremskrittspartiet I Norge et stort parti, og ha et litt sånn, prøve å ligge litt nærmere Putin, se mellom fingrene med brudd på menneskerettigheter. Det. Jeg synes sanksjonsdebatten interessant, men det Fremskrittspartiet sier går langt utover det. De ønsker at vi skal se med fingrene mellom brudd på menneskerettigheter med og brudd på folkeretten. Det vil være en farlig linje for et lite land som Norge. Vi må ha en klar kritikk av det, samtidig som vi har et tettere samarbeid med Russland. Trond Helleland, parlamentarisk leder Høyre. Takk. Vi skal opprettholde sanksjoner mot Russland så lenge ikke de oppfyller Minsk-avtalen. Det helt klart. Og det ganske dramatisk. Det blir liksom nesten nå føysa vekk at et europeisk land invaderer et annet europeisk land, annekterer et landområde, driver en slags hybrid- eller skyggekrig I Øst-Ukraina. Det veldig alvorlig, og det må jo møtes med tiltak. Det derfor Norge som en god NATO-alliert også bidrar I Baltikum. Det derfor vi med på sanksjonspolitikken. Men det å sette likhetstegn mellom nordområdepolitikken og forhold til Russland blir også litt feil.
Hvorfor det? Jo, fordi at vi blant annet har opprettet hele med Arktisk råd, har fått sekretariatet til Tromsø. Vi ser at store globale aktører som Kina, USA, Kanada og så videre er veldig aktive i nordområdepolitikken, og det har med ressursgrunnlag å gjøre. Det har med de fantastiske verdiene som vi kan skape i Nord-Norge og holdt på å si, ut i havet. Svalbard-politikken vår er en del av dette. Det å ha en sterk tilstedeværelse på Svalbard. Så det å si at dialogen med Russland er på en måte nordområdepolitikken, det er jeg ikke med på, men at dialogen folk-til-folk-samarbeid med Russland skal styrkes fremover og utvikles, det er med for. Så det er en dualisme dette, men så lenge Putin beveger seg i feil retning og ikke gjør noen ting for å rette opp de feilene han har gjort, så mener jeg at vi må opprettholde sanksjonen. Og da ga det meg på sølvfat, Trond Helleland, noe som jeg tror vi kommer til å avklare i løpet av dette frokostmøtet, at det er uenighet mellom partiene, og definitivt også uenighet mellom alternativene. For du er jo dypt uenig i hva FRP her sier. Ja, altså Kristian har sagt dette lenge. Han må få lov til å si det, men jeg er uenig med han. Nettopp. Hva sier du, Kristin Antun? Du er annenkandidat for Miljøpartiet De Grønne i Akershus. Ja, Miljøpartiet De Grønne vil føre en tydelig og dialogbasert politikk overfor Russland. Men det må være vekt på både menneskerettigheter, demokrati og folkerett. Men også da med mål om et godt naboskap, og særlig da i Barentsregionen. Den posisjonen vi har i Arktis er unik, og en bærekraftig og fredelig utvikling her er et sentralt mål for vår utenrikspolitikk i hvert fall. Og det krever da dialog og samarbeid. Men samtidig så må vi være krystallklare på at vi kan ikke akseptere brudd på menneskerettighetene. Vi må si fra at brudd på grunnleggende folkerettslige prinsipper i Ukraina er ikke greit. Brudd på internasjonal rett i Syria er ikke greit, og det er alvorlig når det skjer. Og særlig da for et lite land som Norge. Det gjør verden mindre trygg for alle, og særlig for oss. Og så tenker vi at vi må unngå at NATO øker spenningsnivået, sånn at vi vil jo si nei til for eksempel utplassering av rakettskjold i NATO-regi på norsk jord. Vi synes at det virker uklokt å etablere det som fremstår som permanente amerikanske baser i Trøndelag. Og så må vi huske på at vi har en del viktige miljøutfordringer også i Norge. Og før Bjørnar Moxnes nå får ordet fra, som er leder i Rødt, hvor føler dere det mest hjemme? Samme med Erna eller samme med Jonas? Altså nå tenkte jeg på det vi diskuterer i dag, ikke generelt sett. Det er jo ikke noe tvil om at når vi har diskutert her, så føler vi oss jo, altså de fleste her er jo relativt på linje uttatt FRP, og det er jo ikke noe tvil heller om at det er der den største skillelinjen ligger. Men, akkurat Jonas og Erna, det får vi jo se på. Det kommer jo helt an på hvem som vil gi oss mest mulig klimapolitikk, mest mulig naturpolitikk. Og det handler jo også om utenrikspolitikken i aller høyeste grad. Det var ikke overraskende svar. Bjørnar Moxnes, vær så god. Ja. Altså, det er jo mye feil ut forresten. Ja, vi hører deg. Veldig bra. Det er jo mye konsensus på Stortinget i utenrikspolitikken. Det skal vi inn på Stortinget for å få gjort noe med. Og jeg synes jo det er et paradoks da, at det her fremstilles som at det bare er en part, og kun en part som skaper økt spenning i nordområdene. Det er klart at Russland har en aggressiv framferd, det er vi helt klare over. Men det er også helt åpenbart at NATOs linje, at Trumps linje, ikke er på en måte avspenning, samarbeid med russerne. Tvert imot så er det jo økt spenning, utplassering av soldater, en amerikansk base på norsk jord. Altså i strid og politikk vi har hatt siden 1947, er det vel? Jo, det er det Huitfeldt. Har vi fått etablert nå på Værnes. Det at Norge skal delta i rakettskjoldet, altså missilbatteriinstallasjonene til NATO, at vi deltar i øvelsene på Baltikum, at vi også deltar blant annet i destabiliseringen av Syria gjennom å trene opp opprørsgrupper som ingen her vet hvem egentlig er lojale til. Vi har jo en del ting vi kan rydde opp i for egen del også, hvis målet er avspenning mot russerne. Og jeg er i tvil om det på sikt er sånn at det har veldig, veldig god effekt overfor russerne å videreføre sanksjonspolitikken. Hvis det skal være konsekvente her, så bør også Norge da gå inn for å sanksjonere alle land som bryter folkeretten. Okay. Og der har vi blant annet en stor nabo i vest som har gjort det i Irak. Så en konsekvent linje er å gå inn for i så fall sanksjoner mot USA, men det har jo ingen partier her
etter hva jeg vet, tatt til ordet for. Jeg må bare få lov til å si at jeg ikke glemt Sigbjørn Gjelsvik og Ola Elvestuen. Dere skal få komme tidligere. Dere skal få komme nå, men dere skal få komme tidligere i neste runde. Men bare, Anniken Huitfeldt, veldig raskt. Har vi nå for første gang fått baser? Nei, vi driver trening og øving sammen med amerikanerne. Det var langt flere NATO-allierte her under den kalde krigen enn det vi ser nå. Vi trener sammen på Værnes. Dette er langt unna den russiske grensa. Kan ikke oppfattes som en provokasjon. Så vi må klare at hver gang russerne protesterer og sier at ja, ja, nå må vi legge oss flate. Vi er nødt til å trene bedre. Vi har jo nå langt flere soldater på NATO sin side, viser en del beregninger, men vi er for dårlig samtrente. Mm. Og dette vil styrke altså kvaliteten okay. på Ola, norske forsvar. Ola Elvestuen, Venstre. Ja. Nei, men du har jo noen andre prinsipper her også, for det er på en måte, det virker nesten ofte i debatten som man glemmer ukrainerne, eller balterne og andre, som også sliter jo selvfølgelig med russerne mye mer direkte. En ting er folkeretten og Krim, men det annet er at vi også har en interesse om å jobbe for å bygge opp under en demokratisk utvikling i disse landene, som grenser opp mot Russland. Og vi skal også passe oss for et Russland som nå undergraver demokratiske prinsipper. Det gjør det heller ikke bare i Ukraina. Man manipulerer og prøver å involvere seg i valg. Det har skjedd i flere vesteuropeiske land, enten det er i Nederland, det er i Italia, det er i Frankrike. Og det vi skal passe oss for, vi må holde en stødig linje der vi opptrer i fellesskap med resten av Europa, holde fast ved sanksjonene, og vi skal også passe oss for ikke fra et russisk side bli med på den splittelsen av europeiske land, som jo er i deres interesse. Det er også en del av balansen vi må ha i nord med dialogen. For ja, vi skal ha et sterkt folk-til-folk samarbeid, men det må også passe deg for at du ikke går for langt i den dialogen og det å jobbe for det gode norske samarbeidet, sånn at det ikke blir en del av det å lage strekk i det europeiske samarbeidet. Det er ingen tvil om at det er noe vi har interesse av, så er det at vi opptrår samlet overfor Russland, for folkerett, men også for å bygge opp under en demokratisk utvikling i både Ukraina og andre land i øst. Flott. Sigbjørn Gjelsvik, du er sekretariatsleder i Senterpartiet. Ja, det er jeg. Og så er jeg første kandidat til stortingsvalget. Ikke minst. Så er det mulig å stemme på en sekretariatsleder. Det skulle jeg selvfølgelig ha sagt. Beklager det. Du kan gjenta det en gang til. Altså. Første kandidat til stortingsvalget, Akershus. Ja, bra. Det er bra. Altså, for første, altså Norge som et lite land er avhengig av folkeretten og respekt for folkeretten, og vi må være tydelige overfor Russland og andre land når den blir utfordret. Samtidig så er det viktig at vi ivaretar det gode naboskapet som vi har hatt med Russland. Og det har jo vi klart. Altså, det er veldig mange andre land som ikke har klart å ha et godt naboskap med Russland. Vi har tross alt klart det. Og det er viktig i fortsettelsen. Og da er dette problemet også, altså hvordan en håndterer den situasjonen og sånn rent politisk i forhold til hva slags initiativ en tar, hvordan en uttaler seg. Når for eksempel kommer uttalelser fra partiet til Helleland som sier at forholdet til Russland er bare endret, altså da er det med på å bygge opp en konflikt i forhold til Russland i stedet for å forsøke å dempe ned og bygge dialog. Men så har jo vi også et ansvar for i den situasjonen som en står, altså to grunnpillarer mener jeg i norske sikkerhetspolitikk har vært både ene avspenning og andre avskrekking. Og det at vi sørger for tilstrekkelig tilstedeværelse, suverenitetshevdelse og i nordområdet er viktig. Og da er det utfordringen med den langtidsplanen som en har lagt. Og det er jo ganske interessant når en løpet av sommeren har fått ganske klare bekymringsmeldinger i media, både fra sjefen for Heimevernet og sjefen for Hæren, i forhold til at hvis rammene for landmakten sånn som ligger ikke blir økt, så svekker det vår evne til å forhindre angrep. Et par kjappe replikker nå før vi skifter tema. Trond Helleland, så. Ja, det var Bjørnar Moxnes som snakket om at det var ikke bare russerne som var aggressive i nordområdene. Nei, det er jo ikke der russerne er aggressive. Nordområdene er jo et rolig område. Der er det dialog. Vi har folk til folk sammen, vi har Arktisk samarbeidsråd som faktisk bidrar til den dialogen at Norge skal være en aktiv pådriver, kanskje den mest aktive nasjonen i det samarbeidet, er utrolig viktig for å holde lavspenning i nord. Og så Gjelsvik, Heimevernet skulle liksom bidra til å redusere spenningen. Vel, Heimevernet er viktig, men det viktigste for Norge, det er å ha øyne og øre i nord, være NATOs øyne og øre i nord. Derfor nye maritime overvåkningsfly, derfor nye ubåter, derfor F-35, derfor en sterk oppbygging av forsvaret.
det høyteknologiske forsvaret som skal være avskrekkende, men samtidig et forsvar som kan følge med på det som skjer i Russland. Kort fra, kort fra Moxnes og så Gjelsvik. Ja, det som det legges opp til med det nye forsvaret vårt, det er jo at man skal gå inn for en, i så fall en fullskala stormaktskrig over norsk territorium. Men vi kan se for oss at det også kan bli hyppige provokasjoner eventuelt fra en stormakt mot norsk territorium. Og da har vi et problem da, hvis vi har bygd ned landmakten, bygd ned heimevernet og brukt nesten alle pengene vi har tilgjengelige på å anskaffe altså bombefly fra USA, som er skreddersydd for et spesielt oppdrag, nemlig å delta i å bombe utenfor eget territorium for å kunne unngå et annet overvåkning og så videre. Jeg holdt på å si at for en gang skyld var jeg enig med Christian Tybing-Gjedde, men det blir veldig mye forsvar her nå. Ja, husk at vi snakker om nordområdene. Hvis jeg kan få svare opp, at det her er interessant, det som Trond Helleland sier nå, for at det, altså, nå virker jo som Høyre annen hver dag står på forskjellig fot. Altså her virker jo som det er et bevisst strategisk valg fra Høyres side å bygge ned landmakten og bygge på andre kapasiteter. De faglige råd da, ligger, altså det å ha en landmakt og ha en tilstedeværelse knyttet til både her og heimevern er en viktig del av norsk suverenitet. Ok, og da drar vi oss i land i nordområdene med Bård Vegar Solhjell versjon. Jeg tror at Høyre og Arbeiderpartiet tar helt feil når det gjelder Værnes og den treningen som var der, som er blitt permanent. Det å ha permanente baser er provoserende, selv om det er trening. Og det er et valg vi har gjort sammen med Rakettskjold og Baltikum, som vil i hvert fall kunne bli oppfattet som om det utfordrer Russland. Og så hvis jeg får en kort kommentar til Bjørnar Moxnes. Hvis det dreier seg om nordområdene, så hadde det vært veldig fint. Jeg lover det dreier seg om det, for det, men jeg hørte på hans første svar, og jeg var faktisk enig i absolutt alt han sa, og alle synspunktene er representert på Stortinget. Men det var en ting jeg kom til å tenke på, det, at jeg, når jeg var yngre ofte gjorde, at uansett hva spørsmålet var, så var mitt svar at USA var problemet. Og når det gjelder om Russland, og spørsmålet om Russland, så er faktisk Russland hovedproblemet. Og ikke USA. Det er veldig mye, USA er et problem i veldig mye i verden akkurat nå. Men i Russland, så er det, og det er liksom det jeg oppfatter som, den, som en prinsipielt viktig linje, det er at uansett hvilket land som bryter folkerett, så må vi kunne kritisere deg. Man kunne svare på at direkte gutta får snakke mer enn jenter. Hva sa du? Gutta får snakke mer enn jenter. Gjør de det? Ja. Men du, det skal jeg passe. Ja, du må passe deg. Det skal jeg love deg at det ikke kommer til å bli sånn, altså. Det ja, ja, ja. Nei, altså, Anniken, da tør jeg ikke komme hjem, altså, så det du kan være helt trygg på. Ok, ok, Bjørnar Moxnes, du kan ikke skifte kjønn, men veldig raskt skal få svare, og så skal Hilde altså, Frafjord Jonsson få lov til å avslutte denne bolken om nordområdene. Man kan skifte kjønn. Ja. Det er ikke en aktuell problemstilling her og nå. Det er ikke en del av hele forhandlingen til stortingsvalget. Men altså, det er forstått greit å høre litt om Bård Vegar Solhjells ungdomstid. Det var interessant og relevant. Mitt poeng var kanskje at det er to parter som er med på å øke spenningen i nordområden, ikke bare russerne. Og så er jo, vil jeg også kanskje være litt forsiktig med å være veldig sånn høy og mørk med tanke på å representere rødt standpunkter på Stortinget hvis man har vært med i SV. Og sagt ja til deltakelsen i krigen mot Libya, var så det jeg sagt. Greit. Hilde, du får avslutte denne runden. Jeg ba egentlig om ordet for å si at det er, hvis vi skal ha en forsvarsdebatt her, så får vi på ett område i hvert fall, så er sentrumspartiene enige og mot de store, men vi skulle jo ikke ha en forsvarsdebatt. Så jeg ville bare ha ett poeng, ett element til, og det er klart at i nordområdesammenheng så er forholdet til Russland også relevant i forhold til vår transatlantiske forhold til USA. Og når det geopolitiske, jeg tror det var det Ulf sa innledningsvis, når det geopolitiske skiftet her skjer, hvor man ikke helt vet hva slags russlandspolitikk amerikanerne fører heller, så er dette et ganske viktig dimensjon å ta med seg. Så jeg vet at Trump-administrasjons transatlantiske og vår politikk i den retningen ikke skulle være en egen bolk her i dag. Men det er en viktig underliggende dimensjon her, fordi hvis Russland-politikken der skifter, så får Norge også en utfordring. Så jeg hadde bare lyst til å legge den inn i tillegg. Og da har jeg lyst til å sitere Fared Zakaria, som jo er en glitrende programleder i CNN og skriver i Washington Post, og han sier jo det at Trump har klart det som Putin aldri har klart, nemlig å samle Europa. Og det er det som er situasjonen nå, og da går vi over til EU. Jeg synes panelet har vært relativt disiplinert, så det er tusen takk skal dere ha for det, og vi har en time igjen, så dette skal gå helt bra. Norsk europapolitikk, dere, har vel ligget relativt fast
og mange av oss mener at alt for fast siden 1994. Og det har vært basert på EØS. Nå står vi foran et valg hvor vi vet at innenfor begge sidene I norsk politikk, for å si det på den måten, så det partier som stiller spørsmålstegn ved EØS-samarbeidet, som selve grunnpilaren nå I vårt forhold til Europa, bortsett fra NATO, da, så selvfølgelig. De naturlige spørsmålene hvor langt skal Høyre slippe FRP når det gjelder skepsisen til EØS, og hvor langt skal Senterpartiets innflytelse I en eventuell rødgrønn regjering gå, og hva kommer brexit til å bety for lille Norge? Jeg vet at det mange, spesielt Elvestuen, hater hver gang jeg sier lille Norge, så jeg skal ikke si lille Norge, jeg skal si Norge. Men da begynner du, Trond Helleland. Hvor langt skal du slippe FRP til med EØS-skepsisen I disse brexit-tider? FRP har jo sagt at jeg vil reforhandle deler av EØS-avtalen. Egentlig så vil jo Høyre det også, men vi vil jo holde oss inn I EU, så sånn sett så jo vi enda mer, kall det ekstreme. Men det lite realistisk, så jeg tror i alle fall de neste fire årene. Dessuten sier vi at vi vil ha en folkeavstemning, og det litt som tyder på et flertall for et EU-medlemskap nå, men det Høyres mål. Mm. Når det sagt, så tror jeg at det et ganske bredt flertall, heldigvis, på Stortinget, som ønsker å bevare EØS-avtalen. Det å ha tilgang til det europeiske markedet, full tilgang til det indre markedet, helt avgjørende for norsk økonomi. Og jeg tror at man skal være veldig forsiktig med å rokke ved pilarene I utenrikspolitikken, og spesielt det handelspolitiske. Så det blir nok, nå har vi hatt en runde om EØS, med EØS-justeringer og forhandlinger og nye avtaler og så videre I forhold til bidrag og sånn I denne perioden. Vi kommer til å holde en stø kurs I europapolitikken. Vi ønsker en aktiv europapolitikk. Det derfor vi også har en europaminister. Men noen store sprell fra noen partier I dette tror jeg ikke Stortinget vil godta. Til det så det for bred enighet om at EØS-avtalen har tjent Norge godt. Ja, mellom Arbeiderpartiet og Høyre, ja. Ja, og KrF og ja, Venstre. Du kommer dere til å beholde en egen europaminister? Du, det må du spørre Erna om. Det hun som sitter med den kabalen. Ja. Men at hun skal legge en ny kabal den 11., det jeg ganske sikker på. Akkurat. Det var interessant. Hun fortsette som statsminister var poenget. Ja, jeg skjønner det. Så. Anniken, du skjønte det, ja. Du har vært for lenge ute nå. Anniken Huitfeldt, hvor mye skal du slippe til Gjelsvik? Altså, EØS-avtalen ligger fast punktum. Skal vi reforhandle den nå, så blir det ikke noe bedre deal for Norge. Det jo helt åpenbart. Vi forhandlet fram den avtalen når EU var mye mindre. Og med den usikkerheten som skapt omkring brexit, så blir det ikke noe bedre deal for Norge å begynne å reforhandle den nå, så det må ligge fast. Men så mener jeg jo at, hvis vi skal komme inn på det som uenighet, da, at det med europaminister var et spennende eksperiment, men som har mislykkes. Ja. Vi bør heller gjøre som I Tyskland, og si at her det utenriksministeren som har ansvaret for dette, og så det en statssekretær I UD som har ansvaret for å forhandle med EU. Ta for eksempel brexit nå. Viktige nasjonale interesser står på spill. Da det utenriksministeren som I sitt bilaterale forhold til Storbritannia også bør håndtere Norges forhold til Storbritannia etter brexit. Slik at jeg mener at det ikke har blitt styrket med Bakke Jensen framfor at det var Espen Barth Eide og Jonas Gahr Støre som hadde ansvaret for dette. Mm. Derimot så vil vi ha en egen utviklingsminister, så det vil være den endringen I utenriksdepartementet når vi kommer til regjeringsmakt. Men det du sier at Sigbjørn Gjelsvik og Senterpartiet kommer ikke til å få noen innflytelse når det gjelder Norges viktige spørsmål når det gjelder EØS. Altså EØS-avtalen, der vi jo. Vær så god. Men det som har vært liksom debatt nå egentlig konfliktlinjen rundt EØS nå helt siden EØS-avtalen ble vedtatt da har jo liksom konfliktlinjen mellom ulike partier frontene var relativt stabile men nå jo det en ny situasjon så alle partier må ta inn over seg altså, på grunn av brexit på grunn av brexit altså britene altså verdens femte, sjette største økonomi har sagt at de skal ut av EU men ikke bare det, de har jo sagt at EØS ikke et aktuelt alternativ for dem Og det jo en situasjon som Norge må forholde seg til. Altså, Storbritannia, vi har et nært historisk samarbeid med Storbritannia. Det det land I verden som vi de senere år har eksportert mest til. Vi har også et nært sikkerhetspolitisk samarbeid med Storbritannia. Og det å velge en så tilbakeholden
holdning overfor Storbritannia som det som Norge har gjort den perioden her, det i strid med norske interesser. La meg nevne et eksempel. Ja, og det skal du få gjøre hvis du bare svarer på spørsmålet. Hvordan er det å få høre at du ikke skal få noe innflytelse i en eventuell rød-grønn regjering på dette? Jo, men altså Arbeiderpartiet også realitetsorientert om å komme til å gå inn i den situasjonen. Da ligger en avtale på bordet for britene som sier med EU, så klart at det vil påvirke Norge i stor grad. Men dere kommer, men du skal få fortsette, Sigbjørn, men dere kommer til å gå med på å styre på EØS-avtalen, bare sånn at vi slipper å bruke mer tid på det. Jo, altså EØS-avtalen ligger her nå, men når britene får en ny avtale med EU, da spørsmålet, skal vi liksom bare lukke øynene for det, og så blir stående igjen en avtale som vi deler med noen 100.000 islendinger, og så først Hans Adam den andre fra Liechtenstein, eller skal vi tenke at britene med 65 millioner innbyggere tross alt en ganske interessant aktør å se på hvordan vi i større grad kan samarbeide med. Og så var det eksempelet som lovte meg at vi skulle få gi. Ja, vær så god. Ja, så skal du få det. Vær så god. For at vi har vært litt inn på sikkerhetspolitikken, og når jeg snakker om transatlantiske forhold og betydningen av USA, men for Norges del så Storbritannia viktig også i sikkerhetspolitikken. Boris Johnson var på statsbesøk i Australia i sommer. Han sa at de ville ha mer fokus på både samarbeid med Australia og militært hvis det skulle være behov for det. Det bekymringsfulle signal for Norge, men også et signal på at Norge må vise mer, være mer fremoverlent overfor britene i forhold til å bygge samarbeid med britene i den situasjonen som nå er. Greit, takk skal du ha. Og her har vi den situasjonen at FRP mer enig med Senterpartiet enn med Høyre. Vær så god. La meg slå fast at det nå virker ikke mikrofonen din. Okay. Jo, der var. Kom igjen. Okay. Nei, det er underlig at vi registrerer at verden i bevegelse. Enorm bevegelse. Og at Høyre og Arbeiderpartiet de er helt enige om at verden ikke er i bevegelse, og at norsk utenrikspolitikk ligger fast. Og det er forstått en grei holdning å ha, men altså, det er ikke noe veldig fremsynt og klokt, synes jeg. Og Fremskrittspartiet ønsker selvfølgelig handel over landegrensen, og det var så handel over landegrensen før EU, og det var i utgangspunktet et fredsprosjekt, og etter hvert har vi fått NATO, som er et fredsprosjekt, og så bevarer disse landene. Så la det være helt klart. Vi ønsker å reforhandle EØS-avtalen, blant annet når det gjelder trygdeeksport, som vi mener er helt urimelig. Og så la oss tenke litt på konsekvensen av arbeidsinnvandring. For da sier vi at arbeidskraften flyter over landegrensene, ja. Og vi har mange polakker, litauere og fra andre land i Europa som kommer og gjør en utmerket jobb i Norge. Fagkompetansen på disse områdene forsvinner på norsk del. Og den dagen økonomien i Polen og Litauen er så sterk at de vil reise tilbake igjen, så står vi uten fagkompetanse på de områdene som vi faktisk trenger fagkompetanse, bygging av infrastruktur. De tankene i hodet må man faktisk ha. Og hvis du ikke har den, så får du ikke en ordentlig debatt. Og så sier du, skal vi legge oss flat for Høyre? Så lenge Arbeiderpartiet Høyre er enige, så kan vi legge oss flat som hele tiden. Men nå skal Ola Elvestuen få ordet, men bare veldig kjapt, Trondheim, og du kan svare på vegne av Arbeiderpartiet også. Det gjør ikke han. Nei, da. Men hvordan er det å bli beskyldt for å være helt stille, ikke bevege dere, ikke altså, tenke nytt? Jeg tror vel at hvis man ser på partiprogrammet og ser på handling, så har Høyre alltid vært tilleggere en aktiv europapolitikk. Det er derfor vi har en egen europaminister. Det er derfor vi nå har et enormt kartleggingsarbeid for å følge på hva som skjer i forhandlinger mellom EU og Storbritannia. Norge, altså Norges viktigste handelspartner på mange områder, tjenestesamarbeid, andre ting, er Storbritannia. Så det er klart vi skal ha avtale med britene. Om det da blir det samme som EU har, eller om vi har en egen bilateral avtale, det er helt klart. Men jeg bare sier i forhold til eksempel med Australia, kan jeg si det, for jeg var på landsmøte i Konservativ Parti i England 2 år før Brexit, eller 3 år, og det var William Hague som var utenriksminister. Ja. Og salen løfta seg når han sa følgende, at vi må bli kvitt EU, and we have to restore the commonwealth. Da var det superjubel i salen. Det er stort sett snakk, altså. Ja, det er i hvert fall ikke fremtidsrettet. Nei. Det er Ola Velvestuen. Ola, selvfølgelig. Brexit er jo bare trist, og første viktigste konsekvensen av det er jo at Storbritanniens innflytelse i verden smelter jo vekk. Og svaret på det fra norsk side er jo at det er jo ikke at vi skal ha mindre europeisk samarbeid, det er jo at vi skal ha mer europeisk samarbeid. Er det noe tid som hvor også EØS-avtalen må ligge fast, så er det jo nå. Det er jo nå du trenger et sterkere Europa som må ta en større plass i verden, fordi USA trekker seg tilbake. Det startet jo under Obama, det er ikke bare Trump som gjør det. Og du har både et Kina som breier seg, og et aggressivt Russland. Da trenger du et sterkere Europa. Men så har jeg lyst til å si til hjem, for det er jo praktisk politikk i dette her. For når den praktiske politikken kommer... Men du er klar EU til lenger.
Jeg har stemt ja i 94 og kommer til å gjøre det igjen. Men vi skal jobbe for integrasjon ut fra de posisjonene som vi har, for det er praktisk politikk også. Ene er jo, og det er det min bekymring, hvis du får et med den andre siden, er jo at det stopper opp. At det Senterpartiet har ikke noe tro at de kommer ut av noe EØS eller får noen reforhandling, men at den fortsatte integrasjonen og samarbeid med EU, at det kan stoppe opp. Vi har det helt opplagt, det er det med felles klimamål med EU. Jeg mener at med borgerlig side så det den, har vi en enighet allerede at det skal vi inn i. Jeg tror ikke det kommer hvis det blir et skifte. Og det er stadig flere av disse direktivene som må ligge der. Nei, det er bra det hvis man kan oppklare det, men jeg tror ikke at med Senterpartiet, SV, med Rødt som skal være på, også med på dette, at man har den viljen til å gå inn i et sånt forpliktende samarbeid. Ja, nå dreide du, nå må nesten venstresiden få svare før Hilde får ordet. Ok, Bård Vegard, vær så. Altså, jeg synes Kristian Tybing-Gjerde egentlig sa noe ganske bra i sted om konsensusen. Det sies ofte fra Stortingets talestol, norsk utenrikspolitikk ligger fast. Og det, altså, det er noe av det dummeste jeg hører, for å se rett ut. For verden ligger ikke fast. Tvert imot, den er så veldig bevegelse. Og det her er et godt eksempel på det. Jeg tror ikke Norge har EØS-avtalen som tilknytning til EU om 10-15 år. Hva har vi da? Det kommer nok ikke til å skje gjennom at vi liksom bare sender et brev og sier den opp. Men vi kommer til å måtte endre vår tilknytning av to grunner. Den ene har dere flere vært inne på, brexit og så videre. Men det er en grunn til. EØS-avtalen er noe helt annet i dag enn når vi gikk inn i den i 94. EØS-avtalen i dag har fått masse nye avtaler inni seg som binder oss mye sterkere felt for felt. Og det har også blitt sånn at vi nå slutter oss til overnasjonale organer helt uten innflytelse fra det norske Stortinget. Og jeg tror rett og slett ikke vi vil ønske å ha en avtale sammen med to miniputstater helt uten innflytelse mens Europa er i endring. Og det handler ikke om Europa, å gjøre Europa svakere. Det handler om å få en bedre tilknytning som ikke binder så mye, og som kanskje på andre områder kan gi mer innflytelse. Ja, og slik taler en ja til EU til lenger. Nei, sånt, tvert imot. Sånn taler en som er motstander av norsk EU-medlemskap, og som forklarer hvordan vi kan få gjort noe med en EU-avtale som ikke er god nok lenger. Vær så god, Hilde. Jeg er opptatt av at vi må diskutere ikke bare forholdet og tilknytning til EU, men Europa og det bilaterale forholdet til europeiske land. Fordi det som er grunnplanken er EØS-avtalen. Den ligger i bånd på det økonomiske området. Der er det ikke sannsynlig, slitt litt med morgengruff i dag, at det blir flertall på noen som helst måte i Stortinget for noe annet. Mm. Så det interessante er å diskutere hvordan kan vi bidra til at det politiske samarbeidet blir revitalisert i en tid hvor igjen vi ser en annen, et annet lederskap i USA, blir det enda viktigere å beefe opp samarbeidet med europeiske land. Så vi må ikke bare et aktivt forhold til Brussel, men også et aktivt, enda mer aktivt forhold til Berlin. Og i den grad det er mulig å få et ordentlig aktivt forhold til Paris. Mm. Denne aksen Paris-Tyskland kommer til å være drivkraften i EU. Og her har Norge en veldig viktig rolle i å prøve å revitalisere og bygge opp et enda sterkere bilateralt forhold. For det er på det politiske planet her at det meste foregår, og det er der den geopolitiske diskusjonen er. Og hvis vi er fraværende i de, vi er ikke fraværende nå da, men hvis man ikke er mer på offensiven her, så kan det svikte i forhold til vår egen innflytelse. Og så, bare ett poeng til, så må vi ha noe å bringe til torgs. Altså, Norge må ha noe annet og mer enn vår rolle som gassnasjon og vår betydelige innflytelse i Europa med det bagasjen. Og det blir en veldig viktig utfordring for en ny utenriksminister. Hva kan vi ha i bagasjen som gjør oss relevant i Berlin, relevant i Brussel, utover dette? Er du sikker på at det blir ny utenriksminister? Kan det bli den samme? Det kan bli en ny, okay. Det kan bli hva som helst. Kristin Antun, hva mener dere i Miljøpartiet om at åpenbart nå er det slik at Frankrike og Tyskland er motoren for å få til et sterkere, mer forpliktende, aktivt Europa? Synes dere det er bra? Ja, altså, vi ser jo at et tett og forpliktende europeisk samarbeid er helt nødvendig for at vi skal få løst de store utfordringene som vi står overfor. Det gjelder både klimakrisen, tap av biologisk mangfold, flyktningkrise, terrorisme, økonomisk ulikhet, kapitalflukt til skatteparadiser. Mm-hmm. Vi trenger et sterkt europeisk forpliktende samarbeid, og det må vi være en del av. Vi
ønsker å fortsette innenfor den, den tilknytningen vi har nå. Vi mener at vi har et ansvar for å bidra til å styrke internasjonalt samarbeid og internasjonale institusjoner. Og så vil vi bruke handlingsrommet vårt aktivt innenfor EØS og bruke reservasjonsretten aktivt når det direktiver som strider mot grønn politikk. Jeg har lyst til å si litt om, noen av de tingene som gjør at disse tilknytningene vi har så viktige. Fordi for eksempel, Senterpartiet snakker jo ofte om at, det veldig uheldig at beslutningen blir tatt i Brussel og ikke nær folk. Men samtidig så ser vi jo at en del direktiver er jo bra. For eksempel vanndirektivet er jo et eksempel på et EU-direktiv som vi har sagt at vi vil forplikte oss til, og som likevel går utrolig trått. Det går så tregt å få disse viktige tiltakene for å få godt og rent vann i kommunene, hos grunneierne. Og det er jo helt utenkelig at vi ville kunne jobbe like bra som vi gjør nå, hvis vi ikke hadde forpliktet oss til det. Okay. Og så vil jeg også si at flyktningssituasjonen er jo en av de tingene som gjør at det er kjempeviktig at vi har et sterkt samarbeid. Vi er i den største flyktningkrisen siden 2. verdenskrig, og det er en krise som må løses i tett samarbeid med land i Europa og i landa i nærheten av Europa. Jeg bare får lov til å si noe, du skal få ordet nå, Bjørnar Moxnes, bare får lov til å si vi har tid til en runde til i panelet, og det er Elvestuen etterpå. Vær så god. Ja, la meg først bare skape konsensus i panelet og prøve på det. Jaha. Ved å si at vi som både er mot, men også de som er for EU, er for enige om en ting. At EØS-avtalen er en demokratisk fiasko for Norge. Så er det to forhold som gjør at det kommer til å bli bevegelse i spørsmålet om EØS-avtalen de kommende årene. Uansett hva Huitfeldt nå sier. Det ene er, som Gjelsvik har sagt, altså brexit. Det er en realitet, det vil skje. Vi må endre oss i forhold til hva som skjer med brexiten. Det andre er hva som skjer i arbeidslivet. Og det må særlig Arbeiderpartiet merke seg. For det som skjer nå er at de vedtak som LO har fattet på kongressene sine, flere kongresser på rad, om at vi ikke kan godta at EUs lover og regler kan overkjøre norsk arbeidslivslovgivning, norske tariffavtaler, at det skal ha forrang over EUs bestemmelser, det er nå etter hvert i konflikt. Vår eldste tariffavtale, altså verste overenskomst fra 1907, som sa at de som reiser på anlegg og jobber på anlegg skal få dekka reise, kost og logi. Den mener EU at det er konkurransevridende og vil ha endret på, altså vår eldste tariffavtale. Så nå griper altså EU direkte inn i vårt arbeidsliv. Gjennom det skaper stor motstand i, ikke minst i fagbevegelsen. Og jeg er helt sikker på, at Arbeiderpartiet ved å tviholde på EØS-avtalen får et stort problem de kommende årene, hvis ikke de nå sørger for at vi overordner norsk. Alternativ. For det første ønsker vi da, altså hvis avtalen er så god som Arbeiderpartiet påstår, da er spørsmålet, hva om vi får en folkeavstemning da? Om EØS-avtalen? Det kunne vært noe for Arbeiderpartiet, kunne ikke det? La folk få si sin mening, hvis den er så god som jeg synes, så bør det ikke være noe redd for en sånn type folkeavstemning. Bare avklare det for Elvestuen. Jeg har vært arbeidsminister og kjempet en del av disse kampene, og vi har vunnet fram i veldig mange sammenhenger. Så når det gjelder verkstedsoverenskomsten, så har det vært en av de konfliktene som nå pågår, hvor det er viktig å ta vare på den norske modellen og norske interesser. Men på en del områder så har vi jo sett at EUs regelverk også har bidratt til å skape større trygghet i arbeidslivet, for eksempel når det gjelder midlertidige ansettelser. Så det går litt begge veier, men jeg bare vil si en ting. Det forsøkes å skape et bilde her av at vi liksom skal være så uenige på rødgrønn side at nå blir det liksom den glade vanvidd. Mm. Altså, hør på Christian Tybring-Gjedde. I sikkerhetspolitikken, i EØS-politikken, det er ikke bare dobbeltkommunikasjon, det er trippelkommunikasjon. Så noen SV-ere på plen, det var jo peanuts i forhold til det spriket som er på sentrale sikkerhetspolitiske områder i denne regjeringen. Kan du da passere ordet videre, men først skal du få det, Olav, vær så god. Ja, nei, jeg viser jo at disse fire årene så har man vist at man håndterer den situasjonen. Og du har jo, om det er som jeg sier, selvfølgelig. Det er sånn, du har jo en stabilitet både i utenrikspolitikken, og du har jo også i den praktiske politikken overfor EU. Det er klart at EØS-avtalen, du vil finne regelverk der som du er uenig i, altså som skjer i EU, selvfølgelig. Det er en sammenslutning av liksom 28 demokratiske land. Det vil være med en alternativ for Norge, er EØS-avtalen, eller å gå enda tettere inn i integrasjonen. Det er ikke noe, det kan ikke være noen annen vei å gå i forhold til det. Og så er det jo på, hva er våre hovedutfordringer? En er klima- og miljøpolitikken. Opplagt at vi trenger et sterkere samarbeid med EU.
Annet er hvordan håndterer vi situasjonen i Midtøsten, i Vest- og Nord-Afrika, flyktningssituasjonen. Helt opplagt at du må være innenfor et Schengen-samarbeid. Det innenfor vår interesse å være det. Det vil være helt meningsløst å dele dette opp at hvert enkelt land i Europa skal begynne å håndtere dette på nytt igjen. Internasjonal posisjonering, økonomisk politikk, handelspolitikk. Det klart at vi har en interesse av å ha et sterkt Europa, at det vi som fortsatt lager regelverket, også internasjonalt, og ikke får en svekket kontinent, hvor det Kina, det et USA som trekker seg bak, men kanskje kjærlig Kina som begynner å bestemme regelverket. Så det i alle våre hovedinteresser så trenger vi ha et sterkere europeisk samarbeid, og det den veien vi trenger å gå. Og da jeg sikker på, Trond Helleland, at alt det Ola Elvestuen sa nå, du helt enig i? Ja. Ja, han sa mye, men han sa mye bra. Og jeg tror den aksen også Berlin-Paris som har blitt dratt opp her, det jo en, det litt sånn EU back to basics når britene forlater oss. Men jeg bare lyst til å si i forhold til Brexit. Du skal få fortsette om Brexit, men bare ta det. Du er vel veldig glad for at Tyskland og Frankrike nå gjør den jobben de gjør? Ja, altså jeg veldig glad for at Merkel vil bli gjenvalgt, og jeg tror Macron var et bedre valg for Frankrike enn mye annet, så jeg har tro på at den får revitalisert EU-samarbeidet. Det er jo stor strekk i lag i EU også da, når det skjer på de ulike landene der, og så det at det er stor strekk i norsk politikk, men konsensusen, midten, vil jo beholde EØS-avtalen. Jeg hadde vært lyst til å si det at det høres ut som man ikke gjør noen ting i forhold til Brexit. Jo, man gjør det. Man har satt ned såkalt task force som Atle Leikvold, tidligere EU-ambassadørleder. Man har referansegrupper i hvert eneste departement som jobber inn mot EU og EØS. Så den dagen Storbritannias forhold til EU er avklart, da kan jo Norge begynne å finne ut hva er vår posisjon, om vi skal være godt forberedt på det. Mm. Veldig godt. Ja, du kritiseres her for å... Ja, noen SV-ere på plenen er bare peanuts. Ja. Altså, jeg håper du ikke legger å la merke til at Fremskrittspartiet er for EØS-avtalen. Vi har snakket om reforhandle EØS-avtalen, som vi har vedtatt på vårt landsmøte. Det er, og det er klart at Fremskrittspartiet kan gjerne være tenketanken i regjering, og at de andre sier at alt ligger fast. Men det er vi. Vi spiller faktisk inn noen tanker også, som kanskje også Børge Brende merker seg. Og det tror jeg faktisk er viktig, at ikke når bare alle tenker lik, så er det bare en som har tenkt. Jeg tror faktisk at det er ganske viktig. Og når det aller viktigste som skjer i Europa i dag, som krever et europeisk samarbeid, man snakker Schengen ligger fast. Schengen lekker jo som en sil. Og denne migrasjonsstrømmen, når du ser verdens befolkning går fra 7 til 10 milliarder til 2050. Mm. Og alt er i fattig land. Det er klart presset på Europa kommer til å bli enormt. Og da må vi ha et system som gjør det mulig. Og da er jeg enig med Macron, selv om jeg sa det før Macron, at vi må ha hotspots i Libya, som gjør altså asylbehandlingen i Afrika, og så får de som beskyttelse, de trenger beskyttelse. Men det er altså ikke et europeisk ansvar, det er et globalt ansvar. Og hvor er FNs høykommissær for flyktninger? Jo, bare peke på hvor problemene er. De skal finne løsninger. Det er samme som Jan Egeland, peker på alle problemene rundt omkring, uten å komme med løsninger. Vær så snill, kom med løsninger, da funker det. Ok, og FN kommer i siste bolke, men nå har du vært tålmodig, SVR. Ja, det er bra det finnes noen tenketanker utenfor regjeringen også, hvis det er tenketanken i regjeringen. Men mitt poeng egentlig, jeg synes Trond Helland og Anniken Huitfeldt er på helt feil spor her. De er i den der, vi må passe på konsensusen, alle må være enige. Det er for lite uenighet om norsk utenrikspolitikk, ikke for mye. En grunn til at vi ikke hører om annet enn, hittil er jo Sverige det mest sentrale landet i verden i norsk valgkamp, det er jo at det er for lite konflikt og uenighet. Og la meg bare ta to eksempler om det her. Ja, du skal få fortsette, men er det et mål? Det er mer uenighet om utenrikspolitikken i USA, i Storbritannia, i Tyskland, enn i Norge. Jeg var og hørte på Bjørn Tore Godal når han la frem Afghanistan-rapporten. Hans budskap var, det var mer debatt, mer kritikk i de hovedstedene enn i vår hovedstad. Og det var en av grunnene til at vi gjorde at vi ikke klarte det godt nok. Og hør på det her. Alle partier er enige om at det er problemer med EØS-avtalen, men de største er likevel enige om at det må ligge bomfast. Omtrent alle velgere i Norge misliker Trump-administrasjonen, men vi må ikke gjøre noe med vårt forhold til USA. Det gir jo ikke mening. Vi trenger mer debatt, tøffere konflikter. Det er bra, Bård Vegar, for slikt blir det debatt av. Kom igjen. Ja, altså jeg har liksom følelsen av å være en sånn jente på 17 år som har sagt noe, og så sier gutta det samme. Altså, for jeg har startet, tror jeg, hver utenrikspolitiske redegjørelse med å si at enkelte sier at norsk utenrikspolitikk ligger fast. Det bør den ikke gjøre. Jeg tror jeg startet hver redegjørelse med det, og så liksom beskylder du meg for at hun bare ligger fast og ikke endrer på noen ting. Det kan man slutte med. Og så mener jeg også at det er et poeng det du sier da.
at det viktig med diskusjonen om norsk utenrikspolitikk. Og jeg, og Espen Barth Eide, har flere ganger i denne valgkampen forsøkt å diskutere utenrikspolitikk med landets utenriksminister. Han deltar ikke på noen debatter overhovedet. Og det mener jeg et demokratisk problem. Hvis vi sammenligner det som skjedde i forrige periode, 2013, så var det langt flere debatter mellom Eide og Søreide enn det som skjer nå. Så du sier at Børge Brende skygger debattarena? Han opptar på arena hvor han alene, og det mener jeg et demokratisk problem. Han deltar ikke i Dagsnytt 18, han deltar ikke i Politisk kvarter, han deltar ikke på noen paneldebatter i hele denne valgkampen. Veldig kjapt. Han var den hyppigste deltakeren i Dagsnytt 18 for et par år siden, og hans statssekretær, som da var Bård Glad Pedersen, var nummer to. Så jeg tror du tar litt feil alene, alene. Men det er nettopp den der, hvis han kan analysere, men i debatt med politiske motstandere som hans og meg. Hvis det er den viktigste kritikken av en utenriksminister som er så aktiv, som reiser så mye rundt, som har så gode nettverk, og som jobber så bra for Norge, at han ikke vil møte Anniken Huitfeldt i Dagsnytt 18. Nei, jeg sier ikke meg. Dessuten så er jo dere helt enige likevel, så det spiller ingen rolle. Det er ikke det jeg sier. For han har et ansvar for ordskiftet, fordi at det så lite uenighet, så bør vi bidra til ordskiftet. Flott. Da var Kristin, vær så god. Og så Hilde. Ja, jeg vil gjerne kommentere når Tugrun Jente sier at det ikke er et europeisk ansvar å løse flyktningkrisen, så tenker jeg at selvfølgelig er det et europeisk ansvar også. Og akkurat nå så vi jo i en situasjon der mange deler av verden tar enormt mye av det ansvaret, og et enormt mange flere av de flyktningene enn de egentlig har kapasitet til. Det er noen land i Europa også som tar en veldig stor del av den bøygen. Og så foregår det liksom et sånt svarteperspill hvor de andre europeiske landene på en måte bare prøver å få færrest mulig og skryter av at vi har så, altså, vi har jo nå så lavt antall asylomkomster som vi ikke har hatt på fryktelig mange år, midt i den største flyktningkrisen på mange, mange år. Og jeg tenker at selvfølgelig er det et europeisk ansvar, og selvfølgelig er det en av grunnene til at det er kjempeviktig at vi finner felles europeiske løsninger som mer rettferdige, og som reflekterer bedre da, den ressurssituasjonen vi i Europa. Mm. Hilde, og så skal tidligere leder Nei til EU få avslutte denne bolken. Bare veldig kort, jeg enig i det MDG sier, vi er blant de partiene som har rundt å løfte dette og sagt vi må ta med flere relokaliserte, og det er et område man må samarbeide med EU om. Men jeg tok egentlig ordet for å si at jeg enig med Bård Vegar Solhjell om en ting, og det er konsensus. Det at man ikke har en mer aktiv utenrikspolitisk debatt i Norge er et stort problem. Som FNs spesialutsending var jeg i mange parlamenter og ble grillet både her og der, og det var en skikkelig debatt om deres rolle i forhold til hornet, i forhold til Sudan, Sør-Sudan og så videre, og det gjelder det samme i veldig mange andre konfliktområder. Det at vi ikke har den debatten er et stort problem. Det betyr ikke at vi ikke kan ha konsensus om noen viktige hjørnesteiner, men det at vi ikke har fått en skikkelig debatt om Afghanistan-kommisjons innstilling, synes jeg helt utrolig. Den meget oppsiktsvekkende på mange punkter, og Stortinget må ta det innover seg. Det samme nå, vi håper at vi får en debatt om Libya, men vi har heller ikke klart å få enighet om at det blir ettergått i form av en kommisjon. Men når ikke innstillingene heller leder til en skikkelig diskusjon, vi må lære av de feilene vi gjør, vi må lære det gode vi gjør. Her det veldig mange lærdommer som vi kanskje ikke har hvor vi kanskje ikke har lykkes så godt, og det må vi trekke inn i politikkutformingen. Det et stort problem, det, men vi må gjøre noe med det. Hører du, Ulf? Det en stor oppgave for NUPI her. Nei, det også en stor oppgave for Stortinget. Ja, ja, ja. Altså det er det som utfordringen. Det politikerne. Det det er politikerne som må diskutere utenrikspolitikk. Bare slapp av liksom. Ok, da var det Senterpartiet til slutt. Men for å bringe tilbake igjen til det den bolken startet med, brexit og konsekvensene av det, altså jeg synes det er litt trist at den fra høyre side her er så tilbakeholden i forhold til britene, og nærmest latterliggjøre litt at det er noen som snakker om Commonwealth og så videre. Poenget jo at flertallet i det britiske folk har gjort det samme valg som flertallet i det norske folk har gjort to ganger. Han har sagt at han ikke vil være med i EU, og så er han interessert i å bygge nytt samarbeid, nye allianser med det som utgangspunkt. Og da har han altså i den situasjonen hatt en statsminister i Norge, Erna Solberg, som for det første sier det at en advarer britene mot å gå ut av EU. Dernest når jeg går ut av EU, så sier han at nei, det ikke sikkert dere får komme inn i EFTA, som en organisasjon ikke bare har vært medlemmer før, men også som de var med på å etablere sammen med Norge. De skal definitivt ha et aktivt samarbeid med Europa, med europeisk land. Vi har over 70 avtaler med EU. EØS er bare en av dem.
vi skal selvsagt også ha et aktivt handelssamarbeid. Men altså, og til, bare en siste kommentar til MDG, altså den nærmest liksom, lovpriset i EØS-avtalen. Altså, EØS-avtalen er basert på fri flyt av varer, tjenester, kapital og arbeidskraft, økt transport over landegrensene. Jeg synes det litt overraskende at MDG ikke problematiserer det mer. EU ingen miljøorganisasjon, okay. EØS ingen miljøavtale. Vi trenger å bygge opp om FN, internasjonalt samarbeid. Og det kommer vi til nå. Takk skal nettopp. Du ha. Ja, det var det jeg ville bringe inn. Veldig bra, takk for det. Ja, siste bolken før vi skal ha den avsluttende raske duellen er altså Norge og FN. Hva nå Norge når det gjelder FN? Norge er vel den 6.-7. bidragsyteren totalt sett til FN. Vi bidrar virkelig så det monner. Enorme ressurser over lang tid, samtidig som vi ser at en rekke komiteer og organisasjoner i FN sliter. Kanskje mer og mer innflytelse overføres fra FN til G20. Hvilken holdning skal vi ha overfor vårt FN-samarbeid? Hvor medlemskap, hvor aktiv skal vi være? Hva er viktigst nå, og hvem er mer naturlig til å svare på det? Først en Hilde Frafjord Johnsen, som jo har jobbet i systemet. Vær så god. Jeg vil absolutt ikke si at det er en overføring av makt fra FN til G20. G20 har egentlig tatt over mye av rollene som G7 hadde, og det er jo en helt annen agenda enn FNs agenda. Det som vi skal huske som et igjen lite land, det er at vi har alt å tjene på å styrke det multilaterale samarbeidet. Okay. Vi har alt å tjene på å bruke den rollen Norge har i FN. Der er vi i en situasjon hvor vi har betydelig mer innflytelse enn vår størrelse skulle tilsi. Og det er fordi vi betaler mye. Ikke bare, men fordi vi også har en libero-rolle. Vi anses som et land som ikke bruker våre strategiske interesser til å pushe våre egne agendaer, og til å liksom ville ha våre favorittting igjennom. Vi har også en libero-rolle i den forstand at fordi vi også ikke er med i EU-gruppen, men har en selvstendig stilling, så har vi også en mulighet til å virkelig kjempe for saker som andre land ikke gjør. Mm. Og som andre land er bundet til å ikke gjøre gjennom sine ulike allianser. Hva bør være vår prioritet de kommende 4 år? Fred og sikkerhet og komme inn i FNs sikkerhetsråd. Dette er den aller viktigste jobben for en eksisterende utenriksministeren, eller eventuelt hva som måtte skje etter valget. Det å få Norge inn i 2021, det er en veldig viktig jobb, fordi fred og sikkerhet er det tyngste ansvaret som FN sitter på. Det er en stor reformoppgave som nå ligger på den nye generalsekretæren, Antonio Guterres. Det har vært fremmet flere reformrapporter som skal gjennomføres for å gjøre FN mer effektiv, slik at fred og sikkerhet, både fredsskapende, fredsbyggende, og fredsbevarende oppgaver blir løst på en bedre måte. Det er en kjempejobb. Her må Norge ligge helt i front og støtte opp under dette arbeidet. For uten reform så vil ikke FN fungere i forhold til de oppgavene man står overfor. Du har stort sett nikket, Ola Ellefsen. Ja, vi må støtte opp med mye penger og ressurser inn mot FN, for det er vår interesse, og vi må ta den lederrollen som er mulig der. Og i tillegg til det som er fred og sikkerhet, så er det FNs bærekraftsmål. Som må være på en måte det store internasjonale tema i år etter år, eller nærmest 10 år fremover, som vi må bygge opp under at dette ikke bare blir løse målsetning, men at det også følges opp med praktisk politikk gjennom de 10 årene fremover. Og som nå krever ekstra innsats på grunn av han i Washington. Nå så må det, altså er det tyskerne sier, aushalten. Nå må vi holde ut han der borte i Washington og forholde oss til USA. Mm. USA er like viktig både innenfor NATO og FN som det har vært tidligere, men du har en administrasjon som trekker seg tilbake. Mm. Og så tror jeg vi skal være forberedt på at Donald Trump er en ekstrem utgave, men at du fort kan få også fremtidige presidenter som følger opp den isolasjonismen som jo er en tendens i USA. Også et argument for at vi må ta en sterkere rolle, både med våre land i Skandinavia. Vi har en sterkere posisjon enn land og størrelse i seg selv skulle tilsi, eller i Europa. Så FN må være helt sentral, også i årene fremover. Anniken? Så jeg mener at det som har vært problemet med norske bidrag til FN, har vært at det har vært jojo-prinsippet som har vært styrende for hvilke FN-organisasjoner som skal ha penger. For vi er en stormakt i FN. Fra norsk side, mener du? Ja, fra norsk side så har det vært store kutt, blant annet på FNs befolkningsfond. Utrolig viktig.
Og nå skryter de fælt at de har det oppe på rødgrønt nivå, men i en tid hvor Trump får innflytelse, så er nettopp FNs befolkningsfond en nøkkelrolle. Så jeg mener vi skal gi penger systematisk til de organisasjonene som kutter byråkrati og flytter penger ut i felt. Men det er jo ikke det som har vært prinsippet for de norske FN-bidragene de siste årene. Det har vært helt tilfeldig hvem som har fått og hvem som ikke har fått. Og så mener jeg at på den store utviklingsdiskusjonen... Vi har ikke hatt noe konsekvent politikk, altså? Nei, det har ikke vært basert på hvilke reformoppgaver de enkelte FN-organisasjonene har gjort. Hvordan bidragene har vært styrt. Så mener jeg at Norge har vært fraværende på veldig viktige utviklingspolitiske diskusjoner, fordi at vi ikke har en egen utviklingsminister. Og når vi vet at veldig mye av bistand i fremtiden skal gå til sårbare stater, så blir det veldig mye mer komplisert å gi bistand. Korrupsjonsfaren er mye mer overhengende, slik at det å delta på de store utviklingspolitiske diskusjonene, der har Norge spilt en mindre rolle etter at vi sluttet å ha en egen utviklingsminister. Men jeg er enig med Frafjord Johnsen, at det er FNs sikkerhetsråd som blir det viktigste, og da må Norge også øke bidragene til FNs militære operasjoner. Da var det Miljøpartiet og så Rødt. Ja, vi tenker jo at Norge er et lite land, men vi har veldig store muligheter til å påvirke verden i positiv retning gjennom oljefondet. Og vi mener at det er uansvarlig å forvalte det bare basert på økonomiske interesser, i stedet for å prioritere langsiktige generasjonsinteresser. Og det er en av grunnene til at vi vil gi en klimaprosent til FNs klimafond, hvor vi overfører 1% av, eller tilsvarende 1% av Norges BNI fra SPU til FNs oljefond hvert år. Det er en del av en politikk som anerkjenner at Norge er og Vesten har et historisk ansvar for å løse klimapolitikken. Og vi vil også bruke SPU til å trekke ut av fossil energi og investere minimum 5% direkte i infrastruktur i fornybar energi, særlig lav- og middelinntektsland, nettopp for å bruke oljefondet som en motor. Og vi mener at det er helt uforståelig at de andre partiene ikke vil bruke oljefondet som et politisk virkemiddel da, for å investere i den felles fremtiden som vi må ha. Og så vil vi også støtte 1% av nasjonalinntektene til bistand, og mener at det er uheldig at det kuttes i viktig støtte til informasjonsarbeid. Ja. Rødt, det kommer snart til høyresiden. Rødt. Vi mangler jo en samstemthet, en sammenheng i hva vi gjør av bistand, hva vi gjør oss som investor internasjonalt. To eksempler på det. Norge har på den ene siden støttet småbønder i Guatemala gjennom noen småpenger. Det har vært bra tiltak. Så har vi samtidig gjennom Norfund støttet å bygge vannkraftverk, som har ført til svære konflikter. De har brutt ILO-konvensjoner, de har overskjørt lokalbefolkningen og urbefolkningen massivt. I Brasil så har vi også gjennomført investeringer i eukalyptusplantasjer, som Erna Solberg har forsvart, som har ført til eskalerende konflikter mellom folk lokalt og de store selskapene. Så vi gjør en ting som bistandsnasjon, og en annen ting som en svær økonomisk investor. Og det henger ikke sammen, tvert imot, så gjør vi ting som investor som undergraver menneskerettighetene, undergraver miljøhensyn, og også undergraver urfolks rettigheter. Så det å rydde opp her, det blir en forholdsvis svær oppgave for et nytt storting. Og jeg tror at vi trenger partier som ønsker å se det her i sammenheng, framfor å gjøre som danskene sier, og la fleske følge flagget. Det vil si at næringslivets økonomiske interesser overkjører det vi snakker pent om i paneldebatter hos NUPI, ikke sant? Menneskerettigheter, klima, urbefolkning, det kommer i andre rekke. Når altså oljefondet turer inn, når Norfund turer inn, og når næringslivet skal ha sin kapital investert. Ja, men da håper jeg at Rødt er for at du har gode, omfattende handelsavtaler som inneholder krav til miljøstandarder, arbeidslivsstandarder, som inneholder krav også i forhold til menneskerettigheter, og følger opp de. Og da skjønner jeg liksom ikke den motstanden, enten det er handelsavtalen med USA, det er den TPP som dessverre USA gikk bort fra i Asia, som jo nettopp er den gullstandarden innenfor handelsavtaler, som vi burde ha med Latinamerika, med Brasil og andre land, og nettopp at vi, som jo er der vi ikke er i EFTA, våre handelsavtaler er jo bare disse minimumsavtalene som vi har med Saudi-Arabia eller andre. Vi burde lære mye mer igjen av EU og lage de mer omfattende avtalene som er helt andre krav enn det vi har. Problemet med de avtalene som Elvestuen og Venstre her nevner er at det også er avtaler
som inneholder mekanismer, altså investorer og selskaper, vil få rett til å saksøke stater for fremtidig mulig tapt profitt, okay. Altså avtaler som gjør at at interessen til næringslivet går foran interessene til demokrati og til menneskerettigheter og til miljø. Derfor er motstand massiv mot disse avtalene i land etter land etter land. Vi avrunder det. Vi avrunder det. Vi går til Bård Vegar Solhjell. Det største, jeg mener Norge faktisk også under den regjeringen her har gjort mye bra i bistanden og honnør til Kristelig Folkeparti særlig og Venstre også, som jo i realiteten har stått for det. Største hovedproblemet i norsk utviklingspolitikk er det som ligger utenfor bistanden. Det er at mens vi fører en god bistandspolitikk så gjør vi for lite på kapitalflukt. Altså det forsvinner enorme summer ut av fattige land, mye mer enn det vi bidrar med bistand. Oljefondet har flere vært inn på. Vi kunne bruke det, gå fra do no harm til do good i tenkningen vår, bli en del av løsningen på klimakrisen gjennom petroleumsfondet. Våpeneksport, et annet viktig tema. Det er uforståelig etter mitt syn at Norge skal eksportere våpen til de forente arabiske emiratene som regjeringen nå har lagt opp til for 36 millioner kroner mens de deltar i nok, kanskje den mest brutale krigen i verden siden av Syria nå i Yemen. Og jeg synes også det er dypt skuffende at regjeringen har svekket miljøprofilen i utenriks- og utviklingspolitikken så mye. Kraftig kutt i fornybar energi, ikke styrket skogsatsinger tilstrekkelig. Og jeg kunne tenke meg å spørre Helland om en ting. Hvorfor skal vi selge våpen for bittesmå penger for oss til et land som deltar i Helland har med snakket ferdig som deltar i krigen i Yemen, en av de mest brutale krigene med dokumenterte menneskerettighetsbrudd i omfattende grad. Da har du fått et spørsmål du velger selv om du vil svare selvfølgelig, men det kommer, du skal straks svare, men først til Senterpartiet, så skal vi gå til to regjeringspartiene. For første så mener jeg jo at som et lite land i verden, men med stor betydning internasjonalt, så er det viktig å støtte opp om et sånn type samarbeid som FN er, og jeg synes at Hilde ga noen veldig gode eksempel på det, og så har vi også en mulighet nettopp til å kunne spille en sånn livrolle, blant annet som følge at vi ikke er med i EU. Også, men da gjelder jo også at vi støtter opp om FN og sørger for både politisk fokus på FN og selvsagt sørger for finansiering av FN og FN-program. Og det er utfordringen. Altså når du, Ola Elvestuen, snakker om at den skal styrke arbeidstakerrettighet og FN-program og sånn, så videre. Altså for eksempel når Senterpartiet da har sagt det at i Norge så skal ILO-konvensjoner forrang foran EU-regler, så har dere altså vært imot og støttet fullt og helt opp under de prinsipper som gjelder i EØS-avtalen, for eksempel. En er det som Bård Vegar sier i forhold til beskrivelsen av hva som har skjedd innværende periode. Vi ønsker å styrke støtte til sivilt samfunn, informasjonsstøtte. Vi ønsker å styrke ikke minst altså UNHCR, matvareprogram. Vi ønsker å styrke landbruksbistand. Mange element både innenfor styrking av FN og bistand som vi er opptatt av å løfte fram. Og innretningen på bistandspolitikken må endres. Ok, da kommer vi til regjeringspartiene. Og nå må jeg si at jeg er litt spent. Jeg skal få det samme spørsmålet. Hva er den viktigste prioriteten for Høyre og FRP når det gjelder den kommende fireårsperioden for vårt medlemskap i FN, og hvor trykker skoen? Det er to spørsmål i ett. Vær så god, Trond. Ja, jeg mener at det viktigste nå er å følge opp bærekraftsmålet. Erna har jo vært leder av en såkalt pådrivergruppe i FN for det, og jeg mener at Norge spiller en helt vesentlig rolle. Alle her er jo rimelig fornøyd med støtten til FN. Noen mener at det er et jojo-prinsipp. Jeg sier at det da er prioriteringer. Okay. Vi har satset på jenter og utdanning, vi har satset på helse, vi har satset på humanitær bistand. Det har skjedd mye i denne perioden også med flyktningekrise og andre ting som har gjort at det har vært nødvendig å forskyve litt på bevilgningene. Men det aller viktigste tror jeg er å følge opp de prioritetene FN selv har satt, og det å få et effektivt FN, det er jo noe vi snakker om. Og som jeg hver gang med i New York og møter FN-ambassadøren og andre, så er det innlegg om reform, hvem skal ha veto, rett i sikkerhetsrådet og så videre. Men jeg er helt enig i at for Norges del er det i hvert fall usedvanlig viktig i løpet av denne perioden å få den plassen i sikkerhetsrådet. Mange som tror at det liksom er bare sånn prestisjeopplegg, men det betyr veldig mye.
Fordi at Norge har en veldig sterk stemme i FN, og det skal man ha fremover også. Så for meg så er oppfølgingen av bærekraftsmålene få et mer effektivt FN, det tror jeg det skjer litt hele tiden, og det er bra at noen organisasjoner reformerer seg, men det er store reformer. Får du ikke FN til det, så er konsensusprinsippet for avgjørende. Og hvor trykker skoene? Skoen, det er jo utrolig mange utfordringer, men jeg tror kanskje den prioriteten vi har gitt både på helse og på utdanning, spesielt på jenter, er usedvanlig viktig. Hvis du tenker deg store globale utfordringer for å nå bærekraftsmål og andre ting, så er det viktig å gi befolkningen i hele verden et bedre fundament for å kunne tilegne seg kunnskap, læring og helseopplysning. Det tror jeg er liksom det virkelig store utfordringer. Og bistandsbudsjettet ligger fast. Bistandsbudsjettet, der har vi 1%, og jeg har ikke følt at vi har hatt noen runder på det, men KrF og Venstre har passet på at det er akkurat nøyaktig der, og jeg er kanskje litt mer opptatt av hva vi bruker pengene på enn hvor mye vi bruker, men 1% ligger fast. Vær så god, Christian. Ja, for det første så går jeg til valg på FRP's program og ikke regjeringens erklæring. Det skal diskuteres etter valget eventuelt, hvis vi kommer fortsatt i regjering, så er det å diskutere da, kommer Fremskrittspartiet med sine innspill. Og jeg føler at jeg står her og representerer flertall av befolkningen. Ikke flertall av interesseorganisasjoner og kanskje de som sitter her, men befolkningen er skeptisk, det er mer skeptisk. Og jeg ser entusiasmen for denne utenrikspolitikken. Er det noe lengst unna? Jo lenger unna det er Norge, jo mer entusiasme og engasjement. Er det om det gjelder kulturelle spørsmål, eller om det er Inka-indianerne eller hvor det er. Altså, da er man virkelig på hugget til å snakke om norsk utenrikspolitikk. Og jeg er ikke noe... Er ikke det bra at norske folk er opptatt av Inka-indianere? Jeg sier entusiasmen blant dere er større for verden ute enn den er for Norges interesser. Og jeg mener at Norges interesser er først, så er det realisme den politikken gjør. Og når man sier at vi kommer til FN, så har vi ingen agenda. Derfor har vi troverdighet. Ja, jeg synes det er en ganske dårlig utgangspunkt, at vi ikke skal ha noen interesse. Og jeg er skeptisk til FN på det anti-Israel-hate som de viser. Og når det gjelder bistand, så er det en måte å måle bistand på, og det er hvis de blir uavhengig av bistand på sikt. Hvis de blir stadig mer avhengig av bistand, ja, hva er poenget da? I gamle dager så heter det utviklingshjelp, og det er et mye bedre begrep. Jeg er for nødhjelp i katastrofer, men jeg er imot at man skal gi bistand som ikke virker. Ja, hva sier du nå, Trond Helleland? Nei, for det første har han jo rett til at nå er det snart valg, og så skal vi sette oss ned, men jeg tror ikke det blir store endringer i hverken FN-politikken vår eller i bistandspolitikken, fordi det politiske flertall ligger litt unna FRP når det gjelder utenriks- og bistandspolitikken. Men at vi skal ha en effektiv uhjelp eller bistand, at vi skal konsentrere oss, som vi har gjort. Vi har jo fjernet støtten til 25% av de landene vi hadde bistand til, for å ha mer oversikt, kunne følge prosjektene tettere, vite hvordan midlene blir brukt. Det er vel liten grunn til å være uenig i, og der er enig, og jeg er også enig med Christian i at forholdet til Israel, har jo FN virkelig en utfordring. Der har altså en så ensidig politikk et flertall da, som er ganske skremmende egentlig. Du var heldig først, og så Bård Vegard. Ja, tre poenger. For det første, når vi skal snakke om FN, så blir det veldig fort at vi snakker om bistand. Og det er utrolig viktig å huske at FNs viktigste rolle er på to andre områder, nemlig i forhold til fred og sikkerhet, og i forhold til det å være den normgivende aktøren, nemlig at vi løfter i flokk som et globalt fellesskap, og der er bærekraftsmålene noe av det viktigste. Heller ikke det dreier seg bare om bistand, bare en brøkdel dreier seg om det. Så det er veldig viktig å ha det med seg. Og det gjør at for eksempel klimaforhandlingene er det jo FN-sekretariatet som styrer. Så det å styrke denne globale aktøren er viktig for de globale fellesinteressene vi har. Så dette er verdipolitikk for oss. Det dreier seg ikke bare om egeninteressen i norsk utenrikspolitikk, men å styrke de globale fellesinteressene og jobbe ut fra det. Og så det er liksom det første, veldig kjapt det andre. Vi må da også se på hvor går de store pengene. I KrF så fremmet vi vår egen utviklingsmelding i mangel av at regjeringen kom med noe for over et år siden. For rundt et år siden. Og da foreslår vi ikke bare mange reformer i bistanden. Vi var uenige i jojo-politikken og en del av de tingene som har vært nevnt her. Men jeg vil nevne samstemthet. Det å sørge for at det norske fotavtrykket
I tråd med utviklingslandenes interesser. Det har med Statens petroleumsfond å gjøre, det har med det næringslivet å gjøre, det har med mange faktorer. At vi stiller oss på utviklingslandenes... Der har Stortinget vedtatt at det skal være en reform, og det skal komme en stortingsmelding om det. Så det vil vi få en debatt om i neste år. Det er de store pengene, og sist men ikke minst, selvfølgelig må de fattige landene også ha noen som taler deres stemme, er deres stemme og taler deres interesser rundt kongens bord, nemlig med en egen utviklingsminister. Og den skal ikke bare ansvar for pengene, bistand, men for politikken. Forhandlingen i gang. Ja. Bård Vegard. Nei, Tybring, en grunn til at mange av oss er opptatt av ting langt borte, er jo at det skjer utrolig mye i utlandet, faktisk. Og det får... Og det får store konsekvenser for Norge. Og tror du det? Nei, men veldig mye skjer lenger og lenger borte. Ja, Asia, Afrika og Latinamerika og så videre. Så en ting om FN. Hvis jeg skulle gjort en ting, og SV skulle gjort en ting som virkelig styrker FN, så ville jeg hatt å vridde vår militære deltakelse fra bare NATO-operasjoner til FN-operasjoner. Gå tilbake til 90-tallet, så var rundt halvparten av deltakelsen i FN-operasjoner fra NATO-land. Og det er viktig, fordi de har stor militær kapasitet, store ressurser, moderne styrker. Nå er det rundt 2% av FN-operasjonene som NATO-lands deltakelse. Det er alt for lite. Og derfor vil det, og hvis vi virkelig vil gi et håndslag til fred og sikkerhet, styrke de som ofte er de tøffeste og vanskelige operasjonene, så skal vi snu det. Hilde hadde et kjapt spørsmål til deg. Hvorfor ikke, da dere satt i regjering, jeg satt i Juba og ventet på norske styrker. Det sto i regjeringserklæringen til de rødgrønne at dere skulle deployere FN-styrker. Det kom aldri. Så jeg er helt enig med Bård Vegar Solhjell. Dette har vi ventet på lenge. Altså, norsk engasjementspolitikk er i norske interesser. Selv om FARC-geriljaen og regjeringen i Colombia er langt unna, så betyr det utrolig mye for Norge å bidra i sånne operasjoner. Til å bidra til dialog, til å bidra til fredsavtaler. Slik at den diktomien som Tybring-Gjedde forsøker å nå oppkonstruere mellom det som er engasjementspolitikk, som har dype historiske interesser i Norge som en sjøfartsnasjon, og det å ta vare på norske interesser, så er jeg dypt uenig. Når vi bidrar i kampen mot ISIL internasjonalt, så er det også i norske sikkerhetspolitiske interesser. Og så vil jeg bare si en ting til slutt. Frihandel, multilateralisme. Denne ideen ser vi nå få svekket oppslutning både blant høyre og blant venstresiden i Europa. Da er det utrolig viktig at vi internasjonale handelsavtaler, at vi gjennom multilaterale organisasjoner bidrar til arbeidstakerstandarder. Det mener jeg må bli noe av det viktigste for en ny regjering. Det kom noe interessant utsagn fra Huitfeldt nå, om at når vi bidrar i kampen mot ISIL, sier hun, så er det å forsvare norske interesser. En ting som jeg tror ganske mange lurer på, som Huitfeldt gjerne kan svare på, det er jo på hvilken måte vårt bidrag til å trene opp opprørsgrupper inne i Syria er med på kampen mot ISIL. Altså, for det første, vet Arbeiderpartiet og Høyre hvilke grupper vi faktisk trener? Og for det andre, disse grupperne som vi trener opp i Syria, er ikke de også med primært på å føre militær kamp for regimeskifte i Syria? Altså, hvilken garanti har vi for at vi ikke trener opp opprørsgrupper som bidrar tvert imot på feil side i Syria, og kan være også allierte med grupper som ISIL i Syria? Altså, jeg har besøkt norske styrker som trener peshmergaen i Erbil. Det politikerne, kurdiske politikere, sa der, det var jo, de ba ikke først og fremst om mat, og de ba ikke om sykehus. Det de ba om, det var militær assistanse. Da sa vi kan ikke kjøre denne krigen for dere, men vi kan trene dere. Og det mener jeg bør være Norges bidrag i fremtiden økende grad. Ikke føre andre folks kriger, men delta i kampen mot terror gjennom øvelse og trening. Opprørsgruppen i Syria, spørte han. Det spørte han. Opprørsgruppen i Syria. Hvem er de? Ja, hvem er de lojale mot? Da mener jeg at det er utrolig viktig at sunni-muslimer tar kampen mot ISIL selv. Og derfor er de bidragene som vi har, de bidrar til å øve og trene de grupperne som vil ta denne kampen på egen hånd. Og vi ser nå at ISIL sin posisjon blir redusert. Det skyldes også militære bidrag. Men en varig fred i disse områdene, det henger selvsagt ikke sammen med militært engasjement. Det er en politisk avtale som må til. Men vi aner ikke hvem vi trener.
Ja, og vi har støttet både det engasjementet vi fortsatt har i Afghanistan, det som i Erbil og også nå i Anbar. Og så er det et viktig poeng. Fordi det når du går inn og deltar i internasjonale operasjoner, så må du alltid ha en større bevissthet om hva du er med å kjempe for, enn hva du bare kjemper mot. Og det har vært på en måte vårt også, ikke kritikk, men det har vært vår innvending hele tiden til det vi gjør, at vi har for lite svar om hva vi egentlig ønsker å oppnå. Og det like krevende i dag i Syria som det har vært tidligere. Men der vi har vært enige med regjeringen, og det tror jeg viktig, er at både for oss og resten av igjen Europa, så er det at du faktisk trenger å være engasjert og delta. For gjør vi ikke det, så er det andre som fyller det tomrommet. Russerne gjør det. Iran gjør det i veldig stor grad i dette området. Så det å være engasjert, men å være opp på hva du kjemper for, og ikke bare hva det er mot. Da skal han som vel på mange måter står alene i denne debatten få siste replikken i denne runden. Ja, til Solhjell først. Altså, ja, det skjer veldig mye i denne verden. Det jeg helt enig om. Så spørsmålet er hva Norges rolle er i denne veldig store verden, hvor det skjer veldig mye. Og det ikke åpenbart for meg at Norge har noe egeninteresse av å drive med fredsforhandling i Colombia, som Anniken hevdet. Og så det litt artig med Anniken, for hun så inkonsekvent. Det ene øyeblikket snakker hun til AUF, og det neste øyeblikket snakker hun til Støre. Så jeg vet ikke hvem Anniken egentlig står og representerer her. Det er veldig interessant å høre utenrikspolitikken og disse engasjementene når dere satser på kongerere. Det skal du straks få høre mer om. Det er Støre som gikk i spissen for engasjementspolitikken. Ja. Da avslutter vi denne runden. Vi skal avslutte med en kjapp duell nå mellom Arbeiderpartiet og Høyre. Vi har forhåpentligvis, kjære sal, og dere som følger på streaming, fått litt mer klarhet i hvor partiene står. Er vi, kom frem dere to. Er vi kanskje litt mer klokere når det gjelder de forskjellige alliansene? Først et kjapt spørsmål til dere når det gjelder uansett hvem som skal styre, Erna eller Jonas. Noe vi ikke har vært inne på, men som jeg vet mange er opptatt av. Kommer det til å bli den samme forsiktige holdningen overfor Kina? Jeg mener at når forholdet gjenopptatt og normaliseres, så skal også menneskerettighetsdialogen gjenopptas. Det mener jeg å normalisere forholdet til Kina. Ja, det jeg helt enig. Det det som også sagt. Altså, menneskerettighetsdialogen skal utvikles. Husk på at Norge hadde en god menneskerettighetsdialog med Kina før det skjedde, som gjør at vi mistet all dialog. Og det å komme i gang igjen med det arbeidet, det må gjøres gradvis. Så jeg skjønner at noen er veldig utålmodige, at den skulle klinka til meg en gang. Men jeg tror det er en klok strategi å gå frem på den måten som utenriksministeren og statsministeren har skissert. Og jeg har ikke oppfattet at det er noe stor uenighet om det heller. Så vi skal være like forsiktige med å nevne ordet menneskerettigheter? Nei, men vi skal dra i gang en dialog, men det må være timingen på det. Det må legges opp til et løp her som gjør at dette blir konstruktivt. At norske aktører også kan delta, sånn som de gjorde før vi mistet forholdet til Kina. Altså, vi skal jo ikke drive provokasjoner, men det er klart at når EUs utenrikssjef sier én ting, og det eneste statsministeren klarer å si om menneskerettigheter, da, er at det er en menneskerett å ha ferie, så har det kanskje blitt litt vel forsiktig. Mm. Det er viktig at vi allierer oss med europeiske land i helt sentrale spørsmål som menneskerettigheter. Så har vi avslørt at ikke avslørt, det visste vi på form. Vi har avdekket nok en gang at det er betydelig uenighet når det gjelder forholdet til det europeiske samarbeidet i de to blokkene. Men der kan vi bare fastslå at der kommer Høyre og Arbeiderpartiet til å bestemme. Det er flertallet som bestemmer, da. Fortsatt så ser det ut som Høyre og Arbeiderpartiet har et flertall på Stortinget. Det endres jo litt hver dag nå, men jeg tror også med sentrumspartiet så er det en ganske bred enighet om at det forholdet man har til Europa baserer seg på EØS-avtalen. Det baserer seg på at man har en aktiv europapolitikk. Naturligvis må man ivareta forhold til Storbritannia. Men jeg tror ikke det blir noen framstøt fra en norsk regjering, uansett hvem som skulle vinne, på å ha en full reforhandling av EØS-avtalen. Altså, enig. Og det er jo også noe positivt ved at det er såpass stor grad av konsensus omkring forholdet til Europa, omkring sentrale sikkerhetspolitiske interesser. Men ulempen er jo det som kom fram i diskusjonen her, at det er jo ofte på de områdene hvor det er uenig at det blir diskusjon. Og derfor så skal vi jo diskutere utnytt.